Mattrunden fra kristinmisenblogg.no. Og jeg har vært sammen med Mats i neste måned, på lørdag faktisk, så har vi en måned. Det kleineste jeg har opplevd er å lage bibelblogg. Skostørrelsen min er 34-35, men jeg kan også bruke 36. Tre ting jeg ikke liker med meg selv, det er tønna, tønnene, det er bitte små, og ansiktsformen min. Ting jeg er fornøyd med meg selv er håret, beina og øynene. Tre ting jeg liker med meg selv, det er tennene, kanskje, øyebryna og kanskje puppene. Ja. Tre ting jeg ikke liker er at jeg er kjempelav, at jeg har dritkort hår, at håret ikke vokser. Ja. Og at jeg er kjempelav. A! Men fetøysen min er 70E og noen ganger F. Oi! Ja, det gjør jeg, men av andre grunner. A, jeg tykker det er jetterolig til å tale oss her. Det er viktig. Utseende er jo litt viktig. Ja, men jeg synes også personlighet er veldig mye å si, fordi hvis man har bra, bra personlighet, så blir man veldig kjent også. Ja. Det synes vi da. Ja! Ja. Jeg bruker Nixon med K, ikke med X. D3000. Jeg har 3,7 eller 66. Og jeg har 4,4. Ja. Mitt første svar i barnehagen med kjæresten min, og jeg var kun i rosa. Mitt første svar også i barnehagen, jeg var sammen med Alexander, og vi kyssa med alle rundt og rundt og sa kyss. Det var i barnehagen også? Ja, barnehagen. Ja. Jeg handler klær mest på Bytbo, og ja, jeg handler også mest på Bytbo, og H&M også mot oss. Ja, og Sara. Ja, Sara. Der tror jeg er mest klær fra. Ja. Jeg har aldri hatt kjæreste, eller den kjæreste jeg har nå er min første kjæreste, og forhåpentligvis siste. Nei. Nei. Nå svarte på noen av spørsmålene, vi orker ikke å svare på alle. Nei, håper dere fikk vite det dere lurte på, og hvis det er noe mer dere lurer på, så kan dere bare spørre i kommentarfeltet. Takk for oss!